Du hører nå en podcast fra NRK P3. NRK.no/podcast. Radioresepsjonen. Husker det hele tatt er jo resepsjonen stedet. På P3. Has been said of the strumpets of yore, of wenches and baldy house queens by the score, but I sing of the baggage that we all adore. Landlord's daughter, sjekk landlords daughter da. Sjekk i gang for hore. Nei, det ikke hore, men ser sånn ut. Ser sånn ut. Ja, ord image da. Kort skjørt og kort topp. Det er det eneste med kort på, for å si det sånn. Lange bein. Hva har du resten av, Kjøstheim? En Budweiser. En Budweiser? Kjedelig. Nei, godt det. Landlords daughter. Skrittet ditt i dag, Tore. Jeg har vodka Red Bull. Ja, hei sant, jeg har faktisk wasabi Red Bull og legesprit. Ja, det er fordi det er VM. VM. Ah, stemningen er satt denne torsdagen. Ja, stemningen er veldig, veldig bra. Ja, endelig er vi der på en torsdag. Hjertelig velkommen til ditt favorittradioprogram her i, ja, altså her i Norge. Radioresepsjonen altså. Med Bjarte Paul Tjøstheim sitter her ved siden av meg. Hei til deg. Rutet Jack & Jones skjorte. Nei, det er ikke Jack & Jones. Nei, men det ser sånn ut. Det sa hardt. Spiller ingen rolle. Det ser ut som Jack & Jones. Tore Sagen College, Tore. Begynt med det igjen. Jeg har dratt frem college-genseren igjen. Jeg har ikke dratt den frem, for den er helt flunka ny. Ja. Men jeg har ikke brukt det siden jeg var i begynnelsen av tenårene. Har du revet av det trykket der det står University of Utah? Man traff meg i mitt hjerte. Det var min måte. Ikke min humor, men mine ord. Hvis jeg ser på den måten. Jeg har ikke dratt av. Den var ren fra før. Jeg er en no-tab-type. No-tab-shit. Jeg har kjøpt på sånn megastore-outlet-shit, eller? Jeg har kjøpt på megastore i USA. Har du det? Jeg har vært i USA, tusen. Ja, vi har ikke vært i USA, vi har vært i New York. Ja, det er riktig. Ja. Det er jo det mest europeiske byen der. Bla, bla, bla. Skal vi nevne hva jeg har på meg, bare for å ha det unnagjort? Du har blitt en pastell... Jeg vil ikke si det selv. Pastellpappa, som jeg kaller deg nå. Pastellpappa! Hva heter den fargen som Steiner har på t-skjorten? Ja, det heter vel sjokk-turkis. Det er ikke turkis. Det er jo blå. Det er jo en blå-nyanse, dette her. Ja, det er en blå-nyanse. Er ikke turkis en blå-nyanse? Sted, et rart pastellsted mellom blått og grønt? Altså, det ser ut som en blåfarge som du kunne brukt på rave party, for å si det sånn. Ja, det kunne du. Ja, ja. Eller du kunne brukt som redningsskøytefarge, slik at du ser den der ute. Ikke sant? Berserk-redningsskøytefarge. Skjøtefarge. Da kunne du sett den. Men i hvert fall så har jeg en ullkardigan utenpå. Det kan bli ganske varmt. Ja, knips. Knips for det. Rama. Ja. Som noen har fått med seg, så har jeg fødselsdag i dag. Altså for... 36 år siden på denne dag kom altså dette relativt lille nurke Steinsagen til verden, og det er en merkedag, hvertfall for meg da. Ja, mange tror jo at du var et digert nurk, men faktum er at det var ikke noe sånn der, det var ikke noe odd size nurk som kom ut, det var en helt vanlig nurk. Så det har jeg utviklet meg selv til å bli. Det har du gjort helt på egen hånd. Nettopp. Ja, men vi hjelper også av vel deres forfedre som har hatt en filosofi om at maten på tallerken skal spises opp. Ja, det er altså det du gjemmer deg bak når du sier, når du jeg gjemmer ikke bak til det. Altså, jeg mener det. Hvis du ikke vil ha sex i lubne barn, så ikke si til barnet ditt, spis opp maten din, som har tatt på tallerkenen, selv om barnet har tatt altså, for mye. For det, det tror jeg er med på å skape en trend der du alltid vil spise opp maten du har på tallerkenen, uansett hvor mett du er. Men jeg kan skjønne forfedrenes avgjørelse i valget mellom å få disiplinerte barn eller tjukke barn, så valgte de tjukke. Og det tror jeg også kommer til å gjøre, faktisk. Ja. Men det er sånn som når man er på restaurant, for eksempel. Ja, det er det hele tiden. Ja, en litt fin restaurant. Ja, absolutt, det er det hele tiden. Og spiser liksom disse, så ser det ut som, oi, det var en liten rett. Ja. Og da, når jeg spiser, tenkte jeg, jeg burde hatt mer. Men man blir mett av det også. Ja. Faktisk. Men Steinar eller Tore, det har jo fortalt meg det at deres foreldre hadde jo også en filosofi om at Tore slapp å spise opp, men hvis han klarer å spise opp, tallerken, kjøper det over til Steinar. Si det en gang til, for at folk skal få det med seg, selv om jeg ikke synes det er noe kult.
Der fikk du sikkert en gratulasjon. Ja, vær så god. Ok, men at det, det gikk filosofien til deres foreldre gikk også ut på at... At gi det til grisebingen. Kast til grisebingen. Tore slapp å spise opp maten for Steinars. Det, altså, for Steinar spiste opp resten. Vi hadde også, når mutteren eller fatteren var så uheldig å drepe noen, så putta vi også i bingen til Steinar, og så var like borte i løpet av en par dager. Det er det jeg faktisk tar ganske godt betalt for det nå. Ja. Å spise opp lik og knoklen og alt. Ja. Ja. Men, men ikke så kult. Nei, men du skal dø før meg, Bjørte, så ja, du kan si hva du vil. Han har levd lenge og hatt det kjempekult. Ja, kjempekult. Jeg er også inne på Facebook-siden min her nå, og for fantastisk å kontrollere at... på Facebook, sosiale medier. Nei, men bare for å kontrollere hvem som sier gratulerer med dagen, for hvis du ikke sier gratulerer med dagen, så er det noe gærent i forhold til akkurat den vennen. Så jeg anbefaler alle som kjenner meg, og som er på Facebook min side, og sier gratulerer med dagen. Ellers så vil jeg ikke anse deg som en venn. Men når du har blitt såpass voksen som du har blitt, du skal ikke ha noen sånn mottakelse senere i dag der du tar imot gratulasjoner og blomster og gavekort og sånn? Nei, altså egentlig så er det ikke så svært å ha bursdag. Oh, nei. Nei, det er ikke det. Okay. Men vi kan snakke litt om hva som skal skje i sendingen i dag. Vi skal ha dilemmaspalten. Ja, og det vet jeg at mange liker der ute. Så send oss et fint dilemma. Det kan også, vi tar gjerne mot underbuksedilemmer, men kan også være utenfor underbuksen denne festdagen. Ja. Si en ting til vi skal da. 1987 kodoresepsjon, eller rrkrøllalfa.nrk.no, kan du nå oss på. Vi skal stavmikse. Ja, vi skal stavmikse. Jipperulle. Det er bare å glede seg. Vi begynte med nye låta til New York-bandet The Strokes, og låta heter Undercover of Darkness. Vi fortsetter med CeeLo Green. Det er en fyr som måtte spise opp maten sin, for å si det sånn. Han er bad fight? Ja, det er han. Ok. Dette er Wildflower. P3. Det var min fedmebror. Nei, det selger han i. Hvor har du fått det fra? Nei, jeg mener ikke. Altså, det er jo, jeg er klar over at det er muskler som veier mest og så videre. Og han, CeeLo Green, er sikkert også veldig sterk, akkurat som meg. Mm. Han er også sexy lubben da. Men han ga deg i hvert fall her Wildflower. Tusen takk. Altså, du kan jo være så tjukk du bare vil, men lage god musikk. Det skal ikke være noe problem. Altså, det er ikke noe hindring å være tjukk. Nei, en sånn at du kan bli kortpustet når du skal spille, selvfølgelig. Ja, og så gjør du ikke særlig mye live shit, for det er ganske slitsomt. Du kan sitte på scenen, det går an, men det er kjedelig for folk. Det virker som om dere er litt utrente der ute, for nå er det sånn, nå er vi på sånn basisdilemmaer, sånn vil du tisse på deg hver gang du sier hei, eller bæsje på deg hver gang du sier ha det, aktige dilemmaer. Ja, jeg vil nok ha tisse på seg hver gang jeg sier hei. Det er greit. Ikke ta stilling til det, for det var et eksempel på litt halvveis dilemma. Jeg er så automatikk at jeg må ta stilling til det dilemma. Ja, ja, ja. Men så det er lov å også tenke en runde til før man sender inn til 1987 kodoresepsjon, for det koster jo tross alt noen kroner da å sende inn denne meldingen. Det vi kan gjøre for å få høyere kvalitet på meldingen er å skru opp prisen, så kan vi ikke si at det koster 15 kroner per tekstmelding fra nå ut da. Selv om det ikke gjør det. Nei, men det er greit å tenke litt på det. Ja, det koster 15 kroner per tekstmelding, så hever vi nivået litt grann. Det er altså kjempebra til dere som har sendt inn, og takk for alle gratulasjonsmeldinger og sånn. Veldig, veldig hyggelig. Ja, det må jo være kjempehyggelig, ja. Du vet jo hvor hyggelig det er, Bjørn. Ja. Man klarer ikke helt å sette seg inn i det, kanskje, for når man ikke har bursdag selv, så... Men akkurat den dagen betyr jo litt grann, da. Jeg klarer å sette meg inn i det, faktisk. Gjør det? Du er veldig flink. Fy fader, du har ganske utviklet empatiske evner. Ja, det er i hvert fall på noen områder. Ja, ja. Vi skal snakke litt om døgnet som vi har lagt bak oss, og jeg synes at kanskje Tore skal få lov til å begynne. Ja, det er første gang på utrolig lenge jeg får lov til å begynne, og det er tre ting... Jeg sier hvorfor det? Ja. Det er fordi jeg sitter alltid og ser i Bjørtes retning, for bordet er laget sånn at jeg må egentlig tvinges til å se mot Bjørte. Men ja, sitter på din høyre side, og du leser jo som kjent fra høyre til venstre, du Steinar, som folk flest. Ikke si det for da... Da får jeg sånn PST etter meg, sånn. Åja, da... Ja. Det var veldig konspiratorisk. Nei, farken dritt i det. Det viktigste jeg gjorde i går var at jeg lagde og spiste spaghetti bolognese, som det heter på italiensk. Aha. I tillegg så var jeg på treningssenteret og trente meg en runde. Ja, nettopp. Spiste du først, eller trente du først? Nei, først så dro jeg og trente, og så kjøpte jeg en Yt, som er min nye favorittdrikk fra konsernet Tine. Den med banan, da? Ja, den med banan, den som er Michelin-mannformet, ikke de vanlige kartongene. Det må være
bare de som er harde, de hardpakkede. Der er jeg litt uenig med deg. Ja, folk er veldig mange, eller jeg har fortsatt ikke møtt noen som er uenig før nå. Ja, ja, men Michelin-mann har jo mange bulker, mens denne ytre har bare to. Legg noe godvilja til, ja. For jeg husker da jeg spurte deg, Steinar, Steinar, du skulle opp i kantina her en dag, for lenge siden, og så sa, er det noe jeg skal ta med til dere? Så jeg, ja, ta med en yt til meg, takk. En sånn Michelin-mann formet. Og så kommer du tilbake med en som har en helt firkantet kartong, og da har du ikke lagt godvilja til, for den ligner mindre på Michelin-mann enn den Michelin-mann-yten gjør. Ja. Ferdig, punktum. Ja. Ja, kjempebra døgn det. Bjørte? Ja, hei. I går så spiste jeg sushi. Farken så bra. Ja, og så så jeg Arsenal spille mot Stoke. Arsenal vant 1-0. Det var kjempebra. Men i tillegg til det så fikk jeg også teste det der som vi snakket om i går i forbindelse med Trygdekontoret, at ironi ikke alltid fungerer. For jeg var også noen timer og så spilte inn barnetv. Og da hadde jeg pause mellom et par scener, eller mellom to scener, og så bare satt jeg og slappte av, og så kom et av barnene som var med i denne serien forbi. Og så kan jeg gjette hva du sa? Ja. Holocaust skjedde aldri. Nei, jeg tok ikke den i går. Nei, ok. Jeg sa... Du pleier å åpne den din, er det ikke det? Ja, det gjør det. Særlig til små barn. Barn. Ja, men sa jeg bare sitte her, jeg har fått sparken. Og da, fullstendig sjokkert. Er det sant? Så stod barnet for meg og sa, er det sant? Fra barnetv-serien, liksom? Ja, ja. Har du fått sparken? Og så så jeg, vet ikke om det ble, ikke skuffet sikkert, men litt sjokkert. Ja, skuffet ble nok ikke. Nei, ble nok ikke skuffet. Så sa han, nei, jeg har bare pause, jeg bare slapp av. Å, herregud. Ja, det fungerte overhovedet. Hvor gammelt var barnet? 8 år, kanskje, 8-9 år, ja. Det er jo veldig ungt, da. Ja. Synes jeg, til å prøve seg på sånn ironi. Men du kunne jo, altså, med sånn sprøøyene, så kanskje du kunne ha gått gjennom. Jeg glemte sprøøyene. Gjorde du det? Hvis du gjør sånn, jeg har fått sparken! Ja, kanskje det. Ja, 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 ja. Nå sitter jeg, prøver å skanne gjennom hodet mitt hva jeg gjorde i går. Jeg har vært og kikket litt på barnehager. Ja, for faen, sånn! Jeg har vært på en liten turné der, sett meg litt rundt. Hva er det du ser etter i en god barnehage? At det er rent, og ja, at folka som jobber der ikke er narkomane. Hva med pedofile? Og helst ikke det heller. Ja, men det er pedofile, det sorterer under narkomane, så du vil heller at det skal være narkomane? Jeg vil heller... Ja, jeg vil gå på narkoman. Vet du hva, du vil ha pedofile... Ja. Nei, for jeg mener at jeg vil heller ha pedofile som klarer å kontrollere legningen sin, enn å ha junkies, for junkies er junkies. Hva med junkies som klarer å kontrollere junkie-bruket sitt da? Sånn, ja, nei, at de ikke kan ha, men de bruker ikke heroin. Altså, for å si det sånn, jeg ville nok ikke latt Hans Erik Dyvik Husby Turboneger-vokalisten passe barna mine. Det ville jeg ikke. Er det sant? Det som er dumt med når du er sånn junkie, det er jo at du reagerer litt treigere, tror jeg. Altså, hvis det er en unge står og balanserer på et gjære og holder på fallet, så er du ikke rask nok til å gripe inn. Og... Men det, vet du hva? Ja. Det visste du kanskje ikke om pedofile, men de er lynrask. Det er nettopp derfor det er derfor vi ikke kan fjerne dem fra samfunnet, for de er de raskeste vi har, og de er vi helt avhengige av. Det er sånn som alle sprinterne våre på landslaget, for eksempel. Carl Lewis er pedofil, Ben Johnson, han doper seg, altså han er ikke pedofil egentlig. Men Geir Mo, pedofil. Yes. Jo, det er sant. Nei, tre steg utover tikkamp. Ikke si tre steg. Nå finner vi på akkurat det. Vi kan ikke si at alle de kjappeste idrettsutøverne våre er pedofile. Det er jo satire hele veien til banken, ikke sant? Men Basse, er det sånn at man kan gå i forskjellige barnehager og plukke ut den man vil ha barnet sitt i? Er det ikke, ja? Det er jo full barnehagedekning i landet vårt. Arbeiderpartiet, altså. Arbeiderpartiet! Er ikke det Kristin sin fortjeneste? Det er kanskje det, ja. Det er Chris som ordnet det. Jeg tror det er Chris. Hei, Chris. Hei, Charlo også. Kjenner deg også. Det er samme. Men man kan jo ha prioritert liste. Jeg vil jo ikke at barnet mitt skal gå i en barnehage på Frogner når jeg bor på Østgaten. Det høres jo fantastisk flott ut da. Frogner skikkelig med kanskje en sveitservilla eller noe sånt med store uteområder utenfor. Ja, ja, ja. Det er ikke å forakte det, eller? Ikke å forakte, men det blir lang reisevei, vet du. Ja. Så jeg har sett på noen av de var litt skittende kanskje, ja. Men noen av de var rene, så ja. Hva koster noe sånt? Vet du hva, jeg er ikke helt sikker, men jeg tror det er snakk om tusenvis av kroner. Men det koster penger, er det ikke gratis? Nå skjønner jeg ingenting av Norge lenger. Nei, jeg forstår ikke noe av Norge heller. Jeg synes ikke Norge er noe velutviklet velferdsstat. Det er markedsøkonomi. Koster det penger, er det sant? Ja, i farkens navn, det ante jeg ikke. Nei, jeg ante det. Jeg var sikker på det var gratis. Hva er det vi betaler skatt for? Ja, hva farken er det bare for veier? Jeg vil ha svømmehall, optiker og barnehage gratis. Ja, vil du det? Ja, faktisk. Vil du ha svømmehall gratis også?
Ja, det er samme, for jeg er jo aldri svømmehallen. Jeg foretrekker egentlig privatfinansierte svømmehaller uten at jeg har klart å finne noen. Nei. Jeg vil ha gratis tannlege også, jeg. Ja, tannlege, det glemte jeg å slenge på, men optikker synes jeg også er greit. Ja, jeg er enig. Vi er jo ganske, det er ganske overleit her i Norge, da. Nei, det, det er helt all right. Det kunne vært bedre. Snakker vi om hva du gjorde i går? Ja, du gjorde det. Nei, det gjorde ikke så veldig inntrykk. Nei, gjorde ikke det. Jeg husker ikke selv. Ja, men da har vi delt litt, og det er det dere trenger der ute. Send oss dilemmas, 1987, kodoresepsjon, eller rrkrøllalfa.nrk.no. Vi skal høre tjukkeballa tynn. Dette her er Rockefeller Skank. Radioresepsjonen. Marius Genser og gummistøvler-bandet Kråke Sølv med glemte barndomsminna. Jeg lurer på hvordan... Jeg skjønner jo ikke helt språket i denne sangen her. Eller jeg bare hadde ikke følt med. Jeg forstår, for det er jo Bodø-dialekt. Ja, det er noe sånn norsk. Jeg forstår det egentlig, men jeg følte ikke med, da, kan jeg innrømme å si. Men hvordan kan du lage en sang, altså hvis du skriver i overskriften glemte barndomsminna, og så har du... Altså, så husker, det, du, ja. Husker du det ikke? Nei, ikke sant. Det er et paradoks fra, fra en annen verden. Ja. Helt, fra Bodø. Mm. Men ja, det er egentlig feil, og jeg tror faktisk ikke de har tenkt på det. Nei, jeg tror ikke heller. Så Krokes, eller Crows, som det er oppe fra, tenk litt på det, og så... Ta dere sammen. Hvis dere skriver et album en gang, kanskje skifter navn på den, akkurat den låta. Det burde vært, altså, akkurat som jeg skriver en plat som heter Ting jeg ikke husker, og så hatt... masse tekst. Masse tekst om ting jeg husker. Det burde, jeg husker det jo. Kanskje vage barndomsminner. Ja, det kunne hette. Ja. Mm. På vage er det like poetisk ord som glemte. Oh, yes. Mm. Ja, om ikke mer poetisk. Eller duse barndomsminner. Ja. Jeg husker han, jeg forbinder han med ordet dust. Og han nevnte her i programmet. Ja. Hei Bjørn. Hei Bjørn. Ja, vi vet du hører på at du lever et slaraffenliv. Vet du, nå, nå tipper jeg at han er ute og går på ski og... I sånn orker. Ja, jeg føler at han går på ski og når han setter seg ned, tar han en sigar. Ja. For det er så fint verre da. Ja, ikke, for jeg er ikke noe glad i tobakk, men jeg synes bare kosen, den, så det er bare noe, kjenner røyken i sigaren, bare omslutter kranen mitt. Ja, denne sigaren ble rullet på innsida av låret til sønnen min, så ekstra, den har ekstra godt forhold til. Men tror du han har en sånn liten sånn tretønne som han har festet rundt halsen, som han har hengt under? Bernhards-aksi. Nå tror jeg det er energidrikken du har drukket fra sending som snakker. Er det riktig? Ja, det er nok det. Så han vil jo aldri orke å ha en jobb. Litt amarone med seg på veien. Fryser, vet du, litt henne. Amarone! Nei, Bjørn, vi savner deg, altså. Få deg en ordentlig jobb, Bjørn. Du, kan du ikke gjøre det ved siden av den? Det er det jeg ikke skjønner, for når du jobber så lite som det Bjørn gjør, så kan han kunne jo jobbe som bartender på Mono i tillegg, som er en bar her i Oslo. Og gjestebartender? Og han tjener jo allerede 5 millioner i året, men han kunne tjent 250 000 til. Ja. Jeg er jo bare for å møte publikummet mitt. Ja, ikke sant? Ja. Hei, Bjørn. Vi nærmer oss snart første innslag her i dagens program. Så det er en venninne av meg i hvert fall, som jeg har vel møtt henne et par ganger litt sånn ufrivillig ute på en svingom ute på byen. Ja, riktig. Supaporn heter hun, er opprinnelig fra Thailand. Mm. Driver et sånn business-konsept som heter Thailandland, som... Rett og slett går på at du... Det er bokklubb-metoden, altså. Du får tilsendt thai-mat, og hvis du glemmer arbeidsbildet, så får du det uansett. Liksom. Ja, det er et mareritt, altså. Det er samme jævla marerittet som bokklubben. Ja, det er det. Du er medlem i bokklubben, ikke? Ja, det, jeg glemte å si det under siste 24. Ja. Jeg avbestilte faktisk månedens bok i bokklubben Fakta. Den, ja, kan, jeg spørre, hvor ofte det er du glemmer å avbestille? Jeg nesten aldri. Ok, så du har faste rutiner på det? Ja, jeg har det. Tenkte jeg det? Ja. At du må liksom ha faste rutiner, for ellers så kommer det en eller annen bok som du aldri ønsket å ha hjem til deg i utgangspunktet. Kan jeg spørre om noe mer? Vær så god. Jeg tar imot spørsmål. Hvor mange av månedens bøker er det du gjerne vil ha selv? Ah, det er cirka 5%, kan jeg tenke. Ja, altså, hvor mange kommer det i året? Er det 12 i året, liksom? Ja, det, jeg synes det kommer alt for ofte. Så 5% av 12, det er ikke mange... Nei, det er ikke mange. Noen sider. Jeg tipper deg igjen. Jeg tok den som var forrige måned, som var den der nye nazi-boken om han som har skrevet sånn om Eichmann og disse gutta her. Mer om Eichmann. Er han din favorittnazist? Av nazisten så er vel han en av favorittene. Jeg er sikker på at du... Jeg tenkte kanskje at du var en himmlermann, men du er helt sykelig opptatt av Eichmann. Ja. Gjette hvem som er min favoritt, da. Jeg gjetter på Goebbels. Ja, Göring. Ah, selvfølgelig, sier du. Ja, dere er kamerater. Du, Silo, Green og Göring. Samme gjengen. Det er... For et band? Ja. For et band, ja. Er det tungrock da, eller? Ja, det er tungrock, men sitte stille, da. Ja. Ja, man sitter her, så jeg kan bli litt sånn, nei, faen, vet du hva, nå tror jeg ikke jeg orker med selvrone i denne sendingen. Det har vært veldig mye nå. Ja, jeg begynner å bli lei av det. Jeg skjønner. Ja, det er bursdagen min tross alt. Ja. Vi skal snart møte Superporn, altså. Men før det skal du få høre Rihanna, og er det
Hvilken låt er dette? Sadomasochisme. Jeg liker ikke at, jeg liker ikke det. Jeg liker sadomasochisme. Ja, jeg går til, nei. To på nei. To på nei og en på ja. Yes, første dilemma i dag. Aha. Dette er Dette er Radioresepsjonen, du snakker med Steinar. Hurra for deg som fyller ditt hål, deg vil en glatt røde. Alle den lingen kling, deg vil stå og se. Tusen takk, Superborn. Bare hyggelig pusegutt. I dag kan du bestille hva du vil fra Thailand-lands rikholdige meny. Helt gratis. Helt gratis, er det sant? Ja, så klart. Vet du hva? Da tar jeg nummer 4. Ga en ku saprot kung, skampi kokos med rød curry, kaffir og ananas, og så 2 vårruller og en satay-kylling. Er du idiot? Hva mener du med? Er du idiot? Nei, jeg er vel ikke idiot. Jo, idiot. Gratis mat. Glem det langt inn i evigheten. Ja, ok. Hvordan går det med deg, Supa? Hva har du gjort siden sist? Nei, jeg driver og fortsetter restauranten Thailandland etter bokklubb-konseptet. Mm-hmm. Husk å avbestille, hvis ikke får du maten på døra. Mm-hmm. I tillegg så har jeg blitt platartist. At du har blitt platartist? Ja, platartist. Ja. I Asia. Jeg har solgt over 2 millioner singler. Å, er det sant? Hva slags musikk er det du lager av? Pop. Hva slags musikk? Pop. Pop? Ok, får vi høre da. Nei. Ja, kom igjen da, Supa. Nei. Ok. Sing ping sang ko, ting se bang ko, sing pe ke. Sing pe ta kong, sing pa cho ring cho pe. Det er jo ikke du som har laget den melodien der, Suba? Det er jo Hildringstimen og Erik By, er det ikke det, på Thai? Hildring? Ja, Hildringstimen, ja. Du har jo bøffet melodien fra Hildringstimen med Erik By. Ja, vel, jo, men ingen i Asia har jo hørt om Erik By. Ja, men du kan hende at du blir saksøkt hvis noen finner ut av det der, Supa. Story of my life! Men du, vil du gifte deg med meg? Nei. Hvorfor ikke? Jeg er tip-top sing som kone for deg! Synge, vaske, danse, hoppe, suge, slikke, stelle, knikke, gny og franse. Du, dessverre, Supa. Rett! Da manipulerer jeg et bilde av deg slik at det ser ut som jeg suger deg under denne til Mitsubakken, mens det internasjonale skiforbundet FIS står rundt og klapper og jubler. Det vet du hva det dritter du, Supa. Gifte? Nei. Proforma? Nei. Manipulere, publisere på Twitter, Facebook, Flickr, LinkedIn, Gowalla og fish.com. Super. Sing champagne, jeg har en kjære på. Dette er Radioresepsjonen. Ja, nå skal jeg se et øyeblikk. Radioresepsjonen på P3. The Ballad of Mona Lisa var dette med Panic at the Disco. I Radioresepsjonen på NRK P3, og vi skal være her frem til klokka blir 12, som vanlig. Det har blitt en vane nå. Dette er første sendeuka vår i denne nye sesongen. Noen mer fun facts vi trenger å si om det. Du fyller 36 år i dag. Herregud. Eller 36, som det vel heter, ja, i NRK. Det heter vel ikke NRK. Ja, men nå skal vi sette i gang med dilemmas. Hva vil du helst være? Vil du hatt det? Herregud, får du en søk problem til deg? Nei, fy faen. Faen, det er vanskelig, ass. Det er noe tydelig på. Må jeg velge den ene? Dilemmas! Dilemmas i radioresepsjonen. Hei! Ja, jeg renner inn med gode dilemmaer til oss i dag, og det setter vi selvfølgelig utrolig stor pris på. Og til dere som ikke får deres dilemma på lufta, så beklager vi det, men det er dessverre ikke plass til alle. Vi må gjøre en seleksjon. Naturlig seleksjon. Ja, det blir jo det da. Blir det. Ja. Kanskje du, college, skal begynne? Jeg skal ta et spørsmål som er sendt inn fra Arvid Rattlås, 209 kilo. Det er tungt. Ja, det er veldig tungt, og det er jo et humor, både navn og vekt her. Han heter egentlig Christian Breivik, og han jobber på NTNU. Eller går der. Han skriver... Ha innsamlingsbøsser à la TV-aksjonen i stedet for hender i ett år, eller jobbe 100% på Jaffs Kongsberg i ett år. Så alt er et års perspektiv her da. Ja. Og det er altså da at du må skru av hendene dine ved håndleddet, sette på bøsser i stedet, og da er det ikke gitt at det er en bøsse med kredibilitet, det er bare en tilfeldig innsamlingsbøsse det er snakk om. La oss si det er en bøsse med kredibilitet da. Ja, la oss si det er en bøsse med kredibilitet da. Ja. Men må du sende de pengene da til
det stedet da, eller hvis det, la oss si det var Somalia da, eller et eller annet sånt. Ja, du må, altså, nå skal det sikkert via en organisasjon, for det å sende penger til Somalia, jeg tror det er som å kaste dritt ut i verdensrommet, uten at jeg forstår. Nei, noen vil jo få glede av det her. Jo, jeg får glede av det, det absolutt få, ja. Men det jeg er frem til her er at det er vanskelig å bøffe fra en sånn innsamlingsbøsse. Ja, det du må gjøre er å bruke en pinsett og dra de ut gjennom sprekken der de kom inn. Mm. For hvis du bryter forseglingen, så kan du bli straffeforfulgt. Ja. Ja, ok. For jeg tenker, det hadde vært, jeg tror jeg skulle gjennomført store deler av jobben min her i NRK med innsamlingsbøssehender. Stavmiksingen ville blitt vanskelig. Ja, det ville blitt tungvint. Skriving på data, men da kan du sikkert få noen hjelpemidler til å skrive på en annen måte, med tærne eller med tunga di. Ja, ikke sant? Men jeg, tenker, jeg ville gjerne bare hatt pengene selv i stedet for at de skulle... Ja, men det ordner vi, Ja, men da må du gå og samle nå, da. Du tar den ene, tar du selv, og den andre til formålet. Det kan jo være ordentlig, det går an. Et leveregel. Men jeg, akkurat det med innsamlingsaksjonen sånn, så er det mye av penger, føler jeg, går til administrasjon og lønninger til Røde Kors medarbeidere og sånn. Hadde det ikke vært kult å bare spart opp penger kanskje i 3 måneder eller noe sånt, og så dratt til Somalia og gitt det til en tilfell, altså en slags lotteri der nede, hvor alle liksom bare jeg vil være med på lotteriet, så gir du til en familie. Men jeg tror vi gjør en feil, ja, jeg er litt enig, men jeg tror vi gjør en liten feil her, for jeg tror ikke det handler om at vi skal samle inn penger til et formål. Nei. Jeg bare mener at det handler om at vi skal ha hender som bøsser. Ja, fuck formål. Ja, det tror jeg at vi må fucke formål. For at det, ok, ja. La oss kikke litt på den andre siden av dilemmaet, nemlig det å jobbe på Jafs Kongsberg i et år, og til de av dere som har kjørt gjennom Kongsberg, så må man kjøre forbi dette utrolig stygge området. Dette har vi snakket om tidligere. Ja, vi la oss ikke brusse eller rippe opp, eller hva det heter. Nei, men jeg tror vi har de fleste kongsbergværinger med oss. Kongsbergensere, så med oss når vi sier at akkurat den gjennomfarten der, forbi nedenfor det parkeringshuset og det senteret, og den klatreveggen, og Jafs Kongsberg, så er vi enige alle sammen om at det er et helt jævlig slutt. Ja, men det er deilig mat der jeg har vært innom der og spist selv. Det har ikke noe med maten å gjøre. Maten er upåklagelig. Men Bjørte, du er jo utro mot Jafs Kongsberg, for du spiser jo hamburgersandwich på Lampeland når du kjører gjennom der. Men jeg har også vært på Jafs Kongsberg, og jeg kommer til å bytte til hamburger Lampeland jeg også, fordi det er uisolerte og upatchede ledninger som henger i taket på Jafs, og det synes jeg er det største minuset du kan ha på et spisested. Men du kan, altså, hva er greia med å sette opp brakker når du skal lage ut en restaurant? Ja, det må Tandis gå i seg selv. Altså. Ja, det er altså Alf Tande Pedersen, altså faren til lille Martin, som har... Nå har vi det gående her. Han er ikke faren, han er bare en ekstremt god venn av lille Martin. Ok. Ja. Han i hvert fall, han som driver disse Jafs-kjedene, så det, bare tenk på det neste gang du kjøper mat. Ja, men det er, så han må jo gjøre noe han også. Ja, men han har jo agentur på Baileys, han trenger ikke å ha de Jafs-kjedene i tillegg. Folk kjøper Baileys over en lav støvler. Jeg tror det kan være kanskje godt for oss dåsemiklene som jobber i radio og jobber i NRK i mange, mange år, å få en slags sånn reality-check ved å jobbe på et ordentlig sted et år for å se, sånn er det grasrotet å holde på. Ja. Dette er, og så kan du ta med den erfaringen inn i NRK igjen og så si sånn, da jeg jobbet på Jafs Kongsberg i en år, da var det sånn og sånn og sånn. Da kan man, ikke sant, det er en livserfaring da. Ja, da har jeg bestemt meg. Ja. Jeg går for, definitivt for å jobbe på Jafs Kongsberg 100% et år, og det er flere årsaker til det. Da har jeg hendene mine intakt, og jeg tror jeg vil tjene mer penger på det enn å gå og ha innsamlingsbøssehender. Åh, ja, men tror du ikke det er mange som kommer til å synes synd på deg? Åh, du ser på han med de dumme plass. Jeg vil ikke bli synes synd på. Jeg vil ikke ha noe pity. Ja, nei, ikke noe pity. Jeg går for Jafs selv, jeg. Ja, 3 på Jafs Kongsberg. Ja, og eneste vi vet tatt. Ja, velkommen og besøk deg, gutta. Veldig hyggelig på Jafs Kongsberg. Veldig. Selv om det ser ut som et levende mareritt der nede. Jeg synes det ser ut som et indisk tempel, for det er veldig mye sikker der. Men det som er fordelen med Jafs på Kongsberg, det er at det er rikelig med parkeringsplasser rundt, så det er aldri noen problem. Og så kan du klatre når du venter på burgeren. Ja, det kan du gjøre også. Jeg skal ta et kroppsfiksert, hvis det er greit, Basse, at jeg tar et kroppsfiksert dilemmas til. Helt i orden. Det kommer fra en anonym. Her anonym. Ikke si hei til anonym. Ville du vært havfrue? / havmann, eller kentaur fra liv og ned. Ja, det går vel for det samme uansett. Det er vel det som er kentaur. Havmann, altså hvis du kan velge mellom, for det er dilemma her, mellom, det er et trilemma, du kan velge mellom havmann, havfrue og kentaur. Nei, du må ta ut som at ditt eget kjønn, tror jeg. Ja, det tror jeg også. Ja, men fordi jeg mener at en, dette kan kanskje høres ut som noen rip-off av Ricky Gervais, det er det ikke, men altså en havfrue. Nei, men fordi han har sagt i nasjonen sin at en havfrue med pupper liksom, og munnen og sånn, kan du bruke til noe.
mens en havmann altså, som da har bare ja, man boobs på en måte da, det er, og det går jo ikke for å være spesielt sexy. Nei. Det er jo ikke noe. Da, du kan ikke ta på det og få noe glede av det. Nei, altså dessuten så må du jo leve i havet da, for ellers så tørker jo ja. Fiskeskjellene dine inn. Gjør det ikke det? Jo, det gjør det. Mens hvis du er kentaur, så kan du leve i skogen, eventuelt i byen. Og du kan springe ut i sjøen og vasse litt og du tror ikke du kan krysse en elv, hvis du er en cowboy i kentaur. Hvis ikke det er fester i strøm, ja. Jo, det er, man skal være litt forsiktig med det. Men jeg går jo definitivt for kentaur her. Jeg synes det var tungt på en side. Jeg synes også, for jeg vil ikke leve i et akvarium i byen, for jeg må jo være litt, jeg vil heller kunne ri til jobben. Det er jo helt fantastisk å være kentaur. Du rir vel ikke til jobben da, gjør du det? Og så får du jo... Du kjører vel til jobben selv om det er kentaur, tror du? Du løper vel bare til. Jeg løper til jobben. Trenger å løpe, jeg kan småtrave også. Ja, men du leier en hest som du kan ri på. Nei, jeg er jo hest. Du er jo hest. En hest rir jo ikke. Nei, de kaller det passasjer. Jeg er passasjer. Nei, men da går jeg til jobben da, eller småtrasker. Ja. Traver kanskje? Jeg traver, og så får man jo kjempedigge kølla det, gjør man ikke det, av å være halvtest. Det gjør man faktisk, ja. Der har vi et nytt dilemma. Være kentaur med den kølla du har, eller noe eller være kentaur ja. Med en kjempekølle, da velger du jo kjempekølle. Men hvis man da er, la oss si at man er hest foran da, og menneske bak, kentaur. Det går ikke an. Da, det alt, altså, ryggen går til å knekke. Hva mener du? Det går ikke an. Kentaur går ikke an det heller. Nei. Det er ikke noe som heter kentaur. Nei, men jeg tenker bare at de fysiske lovene, det egner seg bedre å ha herreoverkropp. Ja, men egner seg, det er ikke det vi snakker om. Nei. Det er dilemma vi snakker om, Arthur. Nei, jeg går for kentaur selv, det. Ja. Med menneske forpart, da. Med mennesker forpart, for det er bondegård rett ved der jeg bor, kan jeg spise høy og sånt. Eller spiser man høy, eller spiser man vanlig mat? Du spiser det samme, burger, laks, salmalaks, sånne ting, helt akkurat det samme greia. Men du må bare få det samlegget trau, sånn at du kan bare bøye deg ned og spise. Hvorfor det? Du har jo hender. Nei. Er det monkey faces? Tror du ikke kentauren har hender? Nei, kentauren har ikke hender. Jeg har ikke hender! Skal jeg google kentauren? Ja, google kentauren. Å, nå er dere dumme. Er vi dumme? Gjør det mens vi hører på musikk, da, Steiner, så tar vi opp. Bare en hest med menneskehode, det er jo ikke det. Nei, det er overkroppen. Masse bilder av kentaurer. Oi, har alle hender? Ja! Har? Er det sant? Det er så ignorante, sier dere kentaurer. Se her da. Dette er radioresepsjonen. Du hører på radioresepsjonen på P3. Hva vil du helst være? Ville du hatt det? Herregud, får du en søk problem til? Nei, fy faen. Det er vanskelig, ass. Det er noe tydelig på oss. Må jeg velge den ene? Dilemmas! Dilemmas! I radioresepsjon. Hei! Jeg vil bare ha det helt på det rene at kentaurer har armer. Og de går over fra hest cirka akkurat der hvor penis ville naturlig ha kommet. Så det er hvis du... Hvis man hadde bare, uten å liksom flikke på detaljene, så ville det kommet med litt kjønnsår, den øverste delen av kjønnsår, når du var på kentaur. Jeg har googlet kentaur, og det er akkurat rett før kjønnsåret, ja, okay. Hvis han har hatt kjønnsår der. Eller, altså, ja. Kentaur, så sånn sett blir du egentlig, er det litt sånn ulogisk vesen, for den har på en måte to ganger hofter, hvis du skjønner, altså to ganger mage da. Det er dobbelt opp her. Nå skal jeg se her. Det er jo, de kunne klart seg veldig greit med bare kappe av bakre del, og bare hatt liksom heste... Ja, da begynner du å nærme deg kis, da. Det er jo kisland. Kis med hover, ja. Men kis med hover. Så greien er at hvis du skal skaffe et urinal eller et eller annet sånt greie, så skal du ta og løfte penis, så vil du faktisk ikke rekke ned til den sånn som du er da. Nei, det vil du ikke da. Det skjønner jeg ikke. Men det du må gjøre når du går opp i pissoar, er at det du går opp, når du er på pissoar, skal jeg fortelle hvordan du gjør det? Ja. Du går opp på bakbeina, og så setter du forbeina inn til veggen, og så tar du armene i taket, så er du 100% stabil. Og så sier du... Og så tisser du. Ja. Ok, fint, det har vi gjort unna det. Jeg har lyst til å ta et dilemma som har kommet inn her fra Kurt Beiber. Hei, Kurt. Hei, Kurt. Og Kurt skriver her, sett på førkveld med Linda Eide, hver dag resten av livet, eller sett åpningsseremonien til VM hver dag resten av livet. Dette er jo et dagsaktuelt dilemma, eller går snart. Og kontroversielt, ja. Ikke, er det det? Jo, det var telefonstorm på NRK. Ja, og VG fikk også mange henvendelser, fordi... Det er ikke VG sin skyld. Det er vår skyld. Det er vår skyld. Jeg kan godt ta det på mine skuldre, ja. Kan du ikke gjøre det for å slippe andre å få det på sine skuldre? Nei, det hadde jeg gjennomført ved en glipp her i NRK. Beklager du på vegne av
NRK nå. Vet du hva? Jeg tror rett og slett jeg gjør det. Legger du deg flat? Jeg legger meg så flat jeg kan bli, da. Selvironi. Jeg skulle slutte med det, egentlig. Men i hvert fall, så altså, folk ville jo se åpningsseremonien til VM. Til og med jeg ville se den, uten at jeg nevner meg interessert hva, i sport. Du vet jo hva som kommer. Det er folk i mariusgrenser og danser hiphopdans, og det er jo det samme. Ja. Det er noen som skal åpnes og her i landet. Og folk går i lange rekker. Ja, det var Bentan Bårdsen shit. Er det Bent nå igjen? Og har han faen meg livstidskontrakt på åpningsseremonien her i landet? Jeg er drittlei av Bårdsen-produksjoner. La meg få prøve meg. Jeg skal faen meg lage noe som blows you away! Du kan ikke prøve deg på VM. Du må jo prøve deg på mindre, for eksempel sånn AK-konkurranse i midtstyrbakken. Sier du at Bentan Bårdsen har laget masse AK-konkurranse og åpningsseremonier? For å øve seg, ja. Men har ikke du, Tore, vært med å lage åpningsseremonien i sånn landsleder for speider og sånn? Jeg har laget så mye åpningsseremonier at jeg er klar for noe større. Ja. Men poenget er da... Hva slags utdannelse er det han har? La oss bare gå litt tilbake. Jeg tror han har teaterskolen. Wow! Men altså, den åpningsseremonien, de små glimtene vi fikk se under førkveld i går, det var ikke... Altså, nå sammenligner jeg alt med OL i Kina. Det var ikke engang forspillet til OL i Kina, åpningsseremonien, for å si det sånn. Det, altså det, og til og med Garden klarte ikke å stå rett. Og, altså, han er med Garden om dagen. Ja, Garden bør skjerpe seg litt, fordi det der var ikke bra. Og så vil jeg også si at den dansen, dere som danset i Marius-genseret, dere var ikke helt synkrone. Men ellers var det var en fin innpakning på det. Jeg synes det var bra at dere brukte barna, selv om Fabian Stang tar litt feil når han sier at Holmenkollen ble bygget for barna. Den ble bygget av barna. Nei, gjør den helt. Den ble bygget for voksne. Barn har ingenting med Holmenkollen å gjøre, bare så det er sagt. Barn kan derfor pokker ikke hoppe i Holmenkollen, det må jo voksne gjøre. Så barn, det var dessverre feil. Men du, Basse, du satt ikke du og så på TV-gåverkene, Linda Eide, skitten Hilarius. Hva sa du? Var ikke den der Linda Eide-greinen helt hilarious? Fordi samtidig de kryssklippet da mellom reklame for showet til hun, Linda Eide-hund, som er så koselig, hun er norsk... Hva heter det? Severdighetsprogrammet. Hun går i joggedress, blant annet. Ja, blant annet. Og hun har laget et show, og det var masse reklame for det showet, og hun fikk gjennomført flere sketcher, som, hvis jeg kan kalle det sketcher når det ikke er morsomt, det vet jeg ikke. Nei, men, jeg vet ikke. Hun spilte på medaljer. Ja. Og så, folk ble jo griseforbannet. Ja, ja, ja. Jeg svarer på Twitter overalt, og det er sånn, hva er det med narko å drive med da? Så jeg må si, selv om jeg ikke synes åpningsseremonien var fantastisk, så tror jeg hadde faktisk valgt bort sketsjene til Linda Eide, til fordel for å se åpningsseremonien resten av livet. Vet du hva? Jeg tar et tredje alternativ, for jeg så ikke på noe av det. Jeg så nemlig på Dagsnytt 18 i stedet. Det er ikke lov, for det er et dilemma her på gang. Okay, da tar jeg, hva var det sto mellom igjen? Se på åpningsseremonien til VM 2011 i Oslo hver eneste dag resten av livet, eller se sketsjer der Linda Eide spiller på gamle medaljer. Det er jo litt gøy ut i det, å spille på medaljer. Jeg har ikke sett dette, men jeg går på å spille på gamle medaljer. Jeg er sikker på at Linda Eide hadde det gøy. Ja. Det er jeg helt sikker på. Ja. Ja, men hvis du går for å spille på medaljer, så går jeg for det åpningsshow. Ok, to på åpningsshow og en på å spille på medaljer. Okay. Nå har jeg et knallbra dilemma her, hvis vi har tid til det. Det kommer fra Bell Kjekkelund og Pjakken. Han lever fortsatt, Bell. Ja, Bell lever nok fortsatt. Ja. Ikke Kjell. Nei. Oh, ja. Hvilken del av, ja, hør godt etter nå. Hvilken del av hukommelsen ville dere ha slettet? Første halvdel eller siste halvdel av livet dere har levd til henne nå? Da husker jeg frem til 15 år. Jeg husker frem til 18, jeg da. Ja, ok, så jeg hadde debutert, da vil jeg miste det minnet, for eksempel. Hadde ikke debutert, men... Ja, jeg hadde faktisk debutert da, ja. Yes, det var 43. Ja, det er det jeg mener. Ja. Altså, jeg sier ikke at det, det er noe aldersgrense hvor noen bør debutere. Men, jo, er det jo, altså hvis du er 104 år, så bør du ha debutert. Ja, ok, men da er du grei mot alle de litt eldre som ikke har debutert. Nå bør du ha debutert. Før du er 104 år. Ja, og jeg... Når du bør... Nei, det der vil jeg ikke legge meg opp i. Nei, det varierer. Det varierer veldig. Det varierer, Bjørte. Ja, det varierer. Ja, helt klart, helt klart. Nei, vi sender det spørsmålet videre til Juntafil. Men at, jeg vil bare si at jeg føler at jeg husker veldig lite av den første halvdelen uansett. Mm. Jeg husker liksom at jeg spiste hamburger på gatekjøkkenet på Holmlia, og at jeg debuterte, og noen andre småting. Det er også noen grunnleggende altså skolekunnskaper du har lagt... Og jeg mister det grunnleggende også, ja. ABC... Og så er jeg klar for eksempel. Nei, så Steinar, klarer jeg sånn, jeg klarer regnestykket 2FAX er lik 3X i annen, er min del på 3, 2X, 4X i annen, det klarer jeg, men jeg klarer ikke. Hva er 2 ganger 4? Du har to epler, og så tar du ikke et. Det klarer jeg ikke. Nei.
Ja, ok, så det, det var litt kinky. Det var kinky, ja. Det er kinky. Nei, jeg går likevel for siste halvdel. Jeg også går og husker. Så kan jeg ta folkeskolen også med. Nå er det dritlett, sikkert. Ja, ja. Ja, kveldsundervisning eller noe sånt. Ja, eller helgene, foretrykker jeg. Jeg tar også huske siste halvdel også. Ja, ok, jeg, jeg går for siste halvdel. Ja, ok, det var tatt på en siden. Rekker vi et til? Nei. Nei. Er det, har vi har en runde til, ikke sant? Ja, jeg kjenner det. Ok, kult. Dette er P3. She gave me away. Minor Majority, She Gave Me Away. Da er du rett og slett en skikkelig dårlig pimp da. Eller hun er jo det som bare gir deg vekk uten å få betalt for, det. Du ser det morsomme poenget i alle mulige låttekster. Ja, men vi, det er vi ganske gode på. Se små dritting i det aller meste. Det er, vet du hva, det er det vi jobber med. Ja, det er det vi jobber med. Det er rare, rar jobb, altså rare greier. Det som er, jeg synes Minor Majority, de har gjort noe veldig lurt. Og dette er ikke kritikk eller sånn her, nå er jeg syrlig på Minor Majority's vegne. Nei. For den låta her er kjempekoselig og fin, den. Men den, de, altså, de har blitt playlista på alle radiostasjoner. Ikke bare liksom, dette her er ikke liksom krå, altså, dette er ikke, hva er det sånn typisk, honningbarna da. Ja, de kunne aldri blitt playlista på P4 for eksempel, for det er for bråkete for P4-lytterne. Mens det her er liksom, det funker både for de litt yngre, og for de voksne, og for de aller eldste. Så til de som sitter der ute og tror, og tenker, vurderer å starte et smalt indieband, så er ditt tips, gå på akkorden med deg selv, lag noe du ikke liker, så er sjansen for å tjene penger større. Det mener jeg. Hvis du går for penger, hvis du går for penger, så gjør det. Men jeg mener jo ikke at Minor Majority ikke liker musikken de lager. Jeg tror ikke de nødvendigvis går på akkord med seg selv. Nei, det er ikke det jeg sier. Nei, jeg sier bare at det er en lur oppskrift. Hvis du vil bli playlist og tjene masse penger, så lager du en låt all av dette. Men jeg skal si en negativ ting da, fordi denne musikken her vil fungere på morgenkvisten, kan fungere midt på dagen, kan også fungere også på natten, men de vil aldri bli spilt på et forspill. Det vil du nok ikke. Nei, det vil du nok ikke. Da sier du nei takk til forspill, ja. Ikke sant? Jeg er litt uenig, for jeg tror det en av problemene Minor Majority ikke forutså, var publikumsmassen deres, altså hva slags type mennesker som kommer på deres konserter. Jeg mistenker at det er ganske frustrerte damer, sånn i slutten av 30 og begynnelsen av 40-årene, som kanskje har blitt skilt en gang. Akkurat allerede. Ja, og så er det litt sånn, og så glemte de å leve livet i begynnelsen av 20-årene, og nå skal de ta igjen, og da drikker og gå på Minor Majority-konsert. Drikker de masse drikk som er i flasker som ikke er gjennomsiktige, altså sånn som er sølvfarget, Smirnoff Ice-restaurantutgaven. Restaurantutgaven, så drikker de masse av det sammen, så da er det gjerne en gjeng, presser seg inn i en maxi-taxi og kjører ned på ikke Val Hovind. Rockefeller, da. Rockefeller, ja. Første gang de er på Rockefeller, kanskje. Skal de faen meg feste? Ja, nå skal de faen meg feste, og så maler de byen i de fargene de foretrekker, og det kan være ganske slitsomt for Paul Angelsgaard og hans kumpaner. I rullestoler, der er det også fullt på Minor Majority sine konserter. Det er det. Hva mener du med det? Det er fraskilte rullestolbrukere som sitter der. Fordi at det er spesielt mange rullestolbrukere som jeg tror de også digger den musikken her. De snakker de handicappede språk, tror jeg, med sin musikk. Det er utrolig. Dette har du ikke gjort noe survey på, har du det? Nei, men har du gjort noe survey på noe av det du hevder her i programmet, Stenna? Akkurat de rullestolbrukerne. Altså, jeg har sett rullestolbrukere på Foo Fighters konsert. Det har jeg også sagt. Jeg sier bare at det er enda flere. Du sto vel på en sånn rullestolramp også på den siste Foo Fighters konserten i Norwegian Wood? Det stemmer faktisk. Du og Selters? Ja. Og en rullestolbruker. Men dere ser jo begge, altså dere er begge, jeg har litt raringen begge to, så dere blir jo ikke bortvist. Det er jo litt fascinerende. Vi har begge samlet ansiktet vårt i midten. Det har dere. Eller helt i fronten på hodet. Det er mye man skal gjennom. Det er mye man skal gjennom. Vi skal ha stavmikser, blant annet. Det skal vi gjennom i dag. Ja, det er ikke som har mikset. Det er ikke som har mikset. Ja, tre ingredienser. Er det ikke det? Hvordan er det? Fortell litt om det. Jeg hadde egentlig tenkt på en bursdagskødeg, men så gikk jeg bort fra det. Bløtkake, pølse og brus? Yes, rett og slett. Eller jeg tenkte på bare sukker, fløte og jordbærsyltetøy. Okay. Sånn fløtekake. Køde, men jeg gikk bort for den. Men det er vel hverdag for Steinar med en bursdag, ikke det? Vet du hva, jeg prøver å utfase selvironien i løpet av sendingen, for jeg har hatt så utrolig, det er så utrolig fortung på selvironien. Så jeg prøver at i time to så skal vi prøve å dempe det litt. Ja, den er gøy. Ja. Så det er ikke noe... Men det er ikke selvironien hvis jeg vanligvis ikke spiser krem hver dag, egentlig. Nei, det er kanskje ikke det. Men det er en sånn en wet utgave av stavmikser. Og det er brusbasert. Nei. Du har ikke vært så idiot som den gangen du blandet Cola Light, Cola Zero og vanlig cola. Da var du idiot. Jeg skjønte jeg var idiot da, så jeg kommer aldri til å tørre å gjøre det igjen. Men er det en kode? Som sagt, nei.
Ok, svaret er nei. Okay. Da, vi skal ta en runde til med dilemmas, og så skal vi også få høre fra en bortkommen sønn før vi gir oss i dag. Vi skal høre Adele nå med Rolling in the... In the deep. Hæ? Rolling in the... Rolling in the deep, unnskyld. Dette er P3. Hva vil du helst være? Vil du hatt det? Herregud, får du en søk problem til deg? Nei, fy faen. Det er vanskelig, ass. Det er noe sikkert på oss. Må jeg velge den ene? Dilemmas! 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 I radioresepsjonen. Hei! Ja, det er mulig å sende MMS til resepsjonen 1987 til du som lurte på det. Sånn, nå kan vi ta et dilemma. Jeg kan ta et dilemma, jeg. Ja, ja, det er meningen. Det er ifra ei jente som heter... Tenk deg at hun heter faktisk Hanne Scarlett. Åh, fy søren. Du høres med en gang utrolig flott ut når man heter Hanne. Det er bare fordi jeg tenker på Scarlett Johansson som ligger og vrir seg i senga der i Lost in Translation. En gang jeg hører Scarlett. Hun skriver god formiddag, skriver Hanne Scarlett. Jeg synes han forsømmer Scarlett i den filmen. Han fotografer kjæresten hennes. Bare, ja, jeg må ut på oppdrag. Og så ligger hun der bare megaklar, liksom. Og så bare, nei, han må ut. I en ellers utrolig velprodusert og troverdig film, så er kanskje den historien mellom de to den jeg kjøper aller minst. Han er litt for fraværende for min smak, og at han faller pladask for hun Dåsemikkel-jenta som de møter litt senere som prøver å slå seg opp som artist. Jeg kjøper det 96%, men de siste 4% er helt avgjørende for at jeg ser. Men hun er jo maksimum deilig også, den der matchpoint når hun vrir seg i sengen der. Hun vrir seg i... Da blir du skutt i filler da, gjør hun ikke det? Det husker ikke hun gjør kanskje det. Spoiler! Hanne Scarlett stiller spørsmålet bare lavkultur eller bare høykultur resten av livet? Og da kan du aldri dra på januar igjen, Steiner. Hvis du velger aldri mer lavkultur. Nei, fordi det er jo man tenker jo at vi mennesker, vi nordmenn for eksempel, vi er enten liksom veldig fine på det, eller så er vi bare trash, white trash, redneck, hillbilly folk. Men sånn er det jo ikke. De fleste nordmenn er jo ganske sammensatte. De kan like både en fin fiolinkonsert og se Sturla Berge Hansen snakke om at han er homo på Chat Noir. Begge de to tingene? Ja, det går an å kombinere. Så sammensatt har vi blitt. Og det er... Ja, det er jo positivt det da. Ja, det er jo kult det da. Så når man plutselig da må bare velge for eksempel Black Box forestillinger og høykultur, jeg vet ikke om det er jo høykultur da. Jeg vet ikke. Ja, ikke alle de der det driter og stapper opp i rumpa så igjen. Ja, men det er på en måte høykultur fordi de sier, det er så spesielt liksom. Det er ikke kommerskt. Det er ikke TV. Nei, det er ikke. Det er ikke TV 2. Kunne ikke gå på TV 2. Men la oss si du må bare gå på Nationaltheatret. Det er utrolig kjedelig. Det er gøy innimellom. Ja, det er jo kjempegøy. Ja, det er jo tilgjengelig da. Og Fanny er tilgjengelig. Villain og sånn. Og Alexander. Ja, Villain synes ikke jeg er så immer tilgjengelig. Da foretrekker jeg å stappe dritt opp i ræva som du allerede stoppet dritt ut. Men la oss si sånn, men er det så, med musikk da? Er popmusikk, det er lavkultur? Pop er ikke lov, det er bare klassisk. Men jazz, hvis du velger... jazz da? Nei, ikke jazz heller. Ikke samtidsjass heller. Ja, men fordi samtidsjass er ikke høykultur, det er bare for særinger. Ja, det er akkurat det samme som Black Box-greier. Så du må høre på klassisk musikk hele tiden. Ok. Ja, den er... Eller opera. Men jeg tror jeg kanskje hadde fått et mer... Hvis jeg hadde gått for kun høykultur, så tror jeg kanskje kunne fått et mer... Hva skal jeg si? Et litt sånn... mer, ikke, det er ikke behagelig, det er ikke ordet jeg er ute etter, men mer sånn at man får stimulert på en måte... altså man føler at man er bedre. Man får noe, man sitter igjen med noe. Ja, men du føler at du er et ordentlig bedre menneske, da. Ja. Mm. Hvis du bare drar allsang på grensen, og Moholt, og bonderomantikk, og Idol, og hele den pakka, bare det, liksom, så tror jeg du vil føle deg ganske tom etter hvert. Også TV-pakken du har hjemme på Getboxen, det er bare NRK 2, ingenting annet, da. Ja. Er det høykultur, det? Nei, jeg vet ikke helt. Men det er jo liksom dokumentar, og det er jo ikke... Altså, når du har litt lite seere, så er det ofte høykultur. Ja, nettopp, ja. Jeg føler at du er litt i Black Box i Asland her, men likevel. Men det som jeg føler er det største problemet her, er jo da, hvis jeg da bor i dette lukkede samfunnet som bare kan tilby lavkultur, så vil jo da bevisstheten rundt at det finnes en verden der ute med høykultur være, gnage meg, altså rige meg som en mare, jeg tenker for å oppleve det. Ja. Jeg vet at det finnes, men jeg får bare ikke oppleve det lenger. Så jeg synes det var innmari vanskelig. Men det er utrolig interessant dilemma. Ja, det er veldig interessant. Jeg føler at jeg kommer til å savne
lavkultur, men jeg kommer til å savne høykultur hvis den blir borte. Men fordi rock er lavkultur, ikke sant? Ja, det er det, altså. Det, må, ja. Det er det fortsatt, selv om de får støtte fra staten og sånn, ja. Så er det fortsatt lavkultur. Mm. Men så det blir det litt sånn at hvis de går for høykultur, så blir det sånn at da går du, før du skal gå og se Fanny Alexander, så går du og så får så litt og drikker deg dritings. Dritings er ikke lov, for det er lavkultur. Ja, det er, ok, nettopp. Mm. Du er bare, ok. Så det, du er bare... Tipsy er det eneste som er lov. Bare tipsy. Mm. Dom. Dom, bare dom. Og nei, jeg kommer nok til å savne lavkultur for mye til at jeg kan velge det vekk fra livet mitt. Vet du hva? Selv om jeg prøver å være fisk. Vet du hva? Jeg har vært oppe på høykultur nå, men vet du hva? Jeg tror jeg ramler ned i lavkultursekken, altså. Vet du hva? Jeg går for høykultur, jeg. Nei, ja, du er ja, det. Vet, ja. Okay. Det hadde forventet det litt, tror jeg. Men det er, ikke sant? Det er lov, det, altså. Ja, det er lov, ja. Hvis ingen dømmer ingen. Det er veldig viktig at dere der ute... Hva valgte du, Tore? Jeg valgte lavkultur, jeg. Ja. Det er veldig viktig at dere der ute også tar stilling til disse dilemmaene. Det vil gjøre lytteropplevelsen deres, altså det vil få en ekstra boost, og det kommer til å bli enda mer interessant å høre på programmet. Ja. Jo, jo. Skal vi ta et siste dilemma? Ta en tegn igjen til slutt, da. Vi tar den, kan vi ikke ta den som... Den kontroversielle... Ja, den kontroversielle var den jeg hadde jeg her. Nei, den der med å være enten trønder eller bergenser. Trønder eller bergenser var det. Ja. Hvem var det som sendte inn den? Jeg får ikke noe av alt. Har du gula det ut igjen, eller? Jeg har ikke av. Hvor kan jeg? Dette her blir teknisk. Lenge ned. Jeg overbeviser man er gul. Ja, der var det havfrugreiene. Her sånn at, er det. Ja. Det er fra Knut, født med penis som navlestreng. Ah, gøy. Lavkultur. Lavkultur. som så mye annet ja, ja. Her i programmet. Det er, vi er nok et lavkulturprogram. Ja, vi ryker nok hvis du velger høykultur. Han, kameraten her, skriver være trønder eller bergenser. Og da er det resten av livet fra bånda. Ja, da, bor man i disse byene da? Ja, man flytter inn til du bor Oslo. I byene. Du kan flytte inn til byen når du har fylt... Altså når du pensjonerer deg, så får du gjøre hva du vil. Men frem til da så må... Ikke, kan ikke bare si at du må bo i Bergen eller må bo i Trondheim da? Og være, snakke bergenser, være som bergenser. Jeg må si, jeg har jo fått utrolig sans de siste par årene, så har jeg vært et par-tre ganger i Trondheim og fått oppleve det i fullt solskinn, og ikke bare sånn mørke og vinter og kaldt og sånn, så er jo det en vanvittig fin by. Det var det positive. Ja. Bergen er også kanon megafin. Og... Det regner det. Ja, det gjør også. Men så har du det med dialekten, hvordan du skal høres ut. Ja, og hvordan skal man høres ut? Hørte, vær så god. Det er enten... Det vet jeg da. Omtrent sånn. Takk, eller... Det skal høres som omtrent ut som dette her. Aktig-ish, ja. Ja, ish. Vet du hva? Jeg går for Bergen, jeg. Ja, jeg er nok redd jeg skal havne på Bergen, jeg også, etter hvert. Jeg synes, vi har jo røtter fra Steinkjær-traktene, Tore. Åh, jo, ja. Men det behøver jo ikke bety noe. Altså, dere har jo valgt det bort tidligere i sendingen. P. Diddy har jo røtter i Afrika, men jeg kan jeg ikke der. Ja, Michelle Obama også, kommer av slaverslekt, det så jeg i avisen her om dagen. Ja. Jeg går nok på Bergen. Ja, det er nettopp det. Hvorfor det? Det er bare en feeling. Det er en feeling av at Bergen vil kle meg bedre. Jeg synes at det er kanskje for mye jovialitet i Trondheim, etter min smak. Oh, ja, okay. I Bergen er det litt mer sånn, litt mer edgy, litt skarpere i kantene. Ja. Mens i Trondheim så er det mer alt der sånn Arve Tellefsen er venn min, og RBK er bra. Skjønner du? Ja, jeg skjønner. Mens Bergen er min som er sånn, litt frekkere. Forstår du? Ja, jeg forstår. Ja, nei, jeg har aldri lurt på hva jeg skulle velge akkurat dette dilemmaet. Jeg ville aldri valgt Trondheim. Det ville jeg bare ikke gjort. Jeg klarer ikke å sette ord på det akkurat nå. Men du får lov å reise til Trondheim og sånn på ferie og sånn. Ja, jeg kan reise hvor pokker jeg vil. Jeg kommer til å reise. Hvis jeg hadde vært trønder, så hadde jeg reist på ferie så ofte jeg kunne. Men vit det da, trøndere, at det var, jeg holdt på å velge dere, men akkurat denne gangen så falt det ned på Bergen. Hvis det hadde vært for eksempel mellom Trondheim og Kirurgiland også. Jeg sier bare hvor nært det var å velge Trondheim. Mm. Hvis det hadde vært mellom Trondheim og for eksempel Moss, så hadde jeg valgt Trondheim. Hvis jeg hadde hatt valget mellom Trondheim og Mogadishu, så hadde jeg valgt Mogadishu uten å blunke. Trondheim og Kongsberg? Kongsberg uten å blunke. Ok. Der er nok en Trondheim-mann. Er du det? Ja, det er nok det. Hva på Mogadishu da? Og Kongsberg? Ja. Mogadishu.
Jeg elsker når sånne ting ikke stemmer. Ja, det skulle jeg vel liten tenkt. Det trenger ikke stemme. Nei, det må jo ikke stemme. Neida, det er bare underholdningen dette her. Lett med en sånn. Takk for alle dilemmaer som har blitt sendt inn til vår inbox. Kjempehyggelig. Veldig, veldig bra, og veldig mange, og høyt nivå i dag. Ble det til hvert, hvertfall. Vi fortsetter her i vårt lettvente radiomagasin. Vi skal rett og slett høre Katie B og Miss Dynamite. Dette her er Lights On. Du hører på radio. Radioresepsjonen på P3. Det var Luke Star med Flying Canoes, og det er vanskelig å si canoes uten å høres ut som du sier Flying Canoes, eller altså, det høres ut som å tulle liksom. Du snakker om den ironiredningen, når man er flau for å snakke engelsk på radio, ja. Så bruker man sånn, hva er det det kommer av egentlig? Eller hva, det kommer av flauhet. Ja, men hvor kommer den uttalemåten da? For hvis jeg da skulle sagt det, så hadde jeg sagt, det var Luke Star med Flying Canoes. Ja. Jeg trodde det var en sånn åpen post lille lørdag-referanse, at det var der det begynte med. Canoes, ja, det har ville jeg trodd, ja. Ja, for det er veldig trygt og godt å si det. Ja. Jeg husker særlig når du skulle sa, når man skulle si My Chemical Romance, ja. Det var mye amerikansk på en gang. My Chemical Romance! Welcome to the Black Parade! Ja, det var flau, jo flauere det er å si, jo mer svung må du ha på det. Ja. Vi skal snart til ukens siste post på programmet. Det er nemlig radioresepsjons stavmikser. Ja. Bjarte har blandet sammen tre ingredienser, og de skal du presentere på luften når Tore og jeg ikke er til stede i rommet. Ja. Det er våte greier. Det er våte greier. Hvis jeg kan si litt mer, for der vi har sikkert tiltrukket oss en del nye lyttere også, og dette er et segment vi har hatt ganske lenge, og vi skjønner ikke helt selv hvorfor det er såpass populært, men folk skriker etter det, altså derfor så fortsetter vi med det. Og hei til dere nye lyttere forresten. Hei til dere, og vi er selvfølgelig glad for at dere setter pris på denne absolutt, veldig, veldig glad for det. Men det skulle bare, hvis jeg skal gi et lite tips til dere, fordi at jeg har merket, jeg testet denne blandingen litt, og det, ja, men bare, dette kan være til hjelp, altså, for du blir veldig ofte provosert når du ikke klarer å gjette hva det er. Ja. Fordi at noe av det, en av smakene og liksom tar litt oppmerksomhet fra de to andre, ja. Så bruk øynene godt, for det kan være tipset. Er det det samme som se? Ja. Ja, for all del ikke legge dette. De brukte jo begrepet bruk øynene i mange, mange år, helt til grekerne fant på dette med se. Man kan jo bare si se. Ja. Se på det. Se på eller det. Eller bruk øynene på det. Jeg husker når kjørelæreren min sa hvilke sanser bruker vi da ute i trafikken? Og da øynene var... Da kom noen fort og sa øynene, altså se. Det er lett. Sansen, det er lett. Og så var det noen som tørte å bevege seg ut på kanskje ørene, altså lytte. Men det var også... Smake, er det noe som smaker? Nei, men lukte. Lukte. Og da, når noen foreslo lukte, når man er ute og kjører i trafikken, så da kan ikke kjørerne si, nei, det er feil, vi kan ikke bruke lukt. Fordi det kan... Da fant hun på noe sånn, ja, for man kan lukte for eksempel bensinlekkasje. Ja, eller som du gjør, hvis du kjører Riksvei 4 rett før Gjøvik der, så lukter du helt jævla den cellulosefabrikken. Ja, ja. Og da er du bare... Her må jeg kjøre fortere. Ja, men det kan vi si, det hvis det er en fyr kjører en stygg forbikjøring forbi deg eller et eller annet sånt, så kan man si at den sjåføren var nesevis i trafikken, kanskje. Du er, altså jeg melder deg på Melkeveins internasjonale humorkonkurranse. Altså da er det hele galaksen som er med. Ja. Vesenet fra hele galaksen får lov å konkurrere, og jeg tror ikke vi trenger å konkurrere engang. Tror du bare vinner Melkeveins store humorkonkurranse? Hvor er deres prisen ut? Månen. Vi samler oss på månen, alle i galaksen. Månen inn, sånn heter det. Og så kan du komme videre til, altså hvis du vinner Melkeveins humorkonkurranse, så kommer du videre til bare universets, altså hovedkonkurransen. Ja, og det ligger helt ytterst i verdensrommet, der hvor fortsatt du kan se at verdensrommet ekspanderer. Ja. Det er antimaterie der, for å si det mørkt. Pass deg på sorte hull, Bjørte. Det kan du bruke i opplegget ditt også. Ja. Sorte hull, og her er en sorte hull der. Oi! Ble fryktelig tom plutselig. Ok, vi skal snart og stavmikser. Før det skal vi ha Kaja Lagrange med Walk Through Walls. Jeg er helt ny her. Nå. Hører du på P3? Hei! 12.000 omdreininger. 2 vertikale skjæreblader. Hei! Mayonnaise. Smør. Saus. Suppe. Puré. Radioresepsjons stavmikser.
Og jeg regner med at det kommer en fellesmail fra musikksjef Mats Borg Bugge om uttalen på Kaya Lagrange. Kaya Lagrange. Kaya Lagrange, tror jeg at det er. Også jeg heter på det. Walk Through Walls, det visste jeg. Walk Through Walls. Det ville engelsklæreren min i generell engelsk sagt. Skal vel være Walk Through Walls. Skal vi gå, eller? Ja, gå dere. Ha det bra. Så skal jeg fortelle hva som er i Stamison. Vi har fått ny dør til studio, og nå er det vindu i døren, og det ser litt grann teit ut. Vi tror vi må få rullegardiner nå. Vel, takk for meg. Det som er i Stamison i dag, det er tabasco, melk, type H, og så er det appelsinjuice. Altså appelsinjuice, H-melk og tabasco. Kom inn! Så har vi fått vindu på studio. Ja, så har vi hatt på vindu i døra inn til studio. Nå må vi gjøre sånn som HAL 9000 i 2001 romodus og lese på leppene dine, Bjørte. Men det... Og jeg trodde du mente programkonseptet til Harald Are Lund, ja, for noen år tilbake. Nei. Hvor er dritten da? Ja, hvor er det? Her kommer dritten. Æsj, det var tynne greier. Det er tynne greier, ja. Det er hudfarget. Men mektig på smak, tror jeg. Ja, det er sånn, hvis jeg skulle tegne et menneske på papir og hadde denne fargen, så hadde jeg valgt det til hudfargen. Men det er ikke hudfarge. Nei, jeg skjønner, men... Det er ikke hud. Er det huden? Nei. Er alt fra bussen? Alt fra bussen, ja. Jeg glemte ikke å si alt fra bussen. Du dro på den når jeg sa, om jeg spurte om noe hud i det. Så det er en gang for hud i det. Nei, jeg bare tenkte, hvis jeg var litt sånn ekstra tørr på hendene, så kan det være noe har drysset ned i mens jeg mikser, men det tror jeg ikke har skjedd. Det er ikke brennevin i det. Vær så snill, da. Hva? Ikke si at det drysser de tørre hendene dine. Nei, Bjartas. Ikke dryss. Ikke dryss. Og hvis det har drysset, så ti stille om dryssingen. Dere spurte om det var hud i det. Ok, nå er det sånn. Det var sterke greier. Men se, sa du, eller bruke øynene som du sa? Ja, for jeg tror ikke det er alle smakene der klarer å... Du går ikke an å se denne hudfarget, punktum finale. Hva skal jeg se meg frem til her da? Den er tynt flyten, den er litt sånn som yt, altså den tynne yten. Yt! Er det yt i det, eller? Nei. Ok, så vet jeg det. Det vet jeg det også. Er det kjøttkaker? Jeg var her da det ble sagt. Ok. Det er altså godt. Ja, det er godt, ja. Ok, ja, nettopp. Hvis du hadde kokt, altså varmet det opp, så er det en bra supé. Nå slo det meg at det faktisk så har faktisk noen av disse produktene blitt blandet tidligere. Alle tre? Nei, ikke alle tre, og blitt solgt som en vare. Jeg har det. Jeg er det, jeg er klart. Nei, har du blitt solgt som en vare? Ja, det slo meg akkurat nå. Ready, hvis du ikke tar feil, det er en bild med det. Du kan ikke drive og si ting og ta feil. Og du har tatt feil. Si sånn, ja. Stalin ledet Tjekkoslovakia fra 1984 til 1991. Mm. Nei, det var vist feil det jeg sa. Ja, det var litt tidligere. Synes jeg er kult. Tysk uttaler Tjekkoslovakia, synes jeg er kult. Hva er det de sier da? Tjekkoslovakai. Det er så rart å bytte på vokalene på den måten. Nei, jeg får bare ta noe. Hadde litt gamle tyske bøkker. Begge to har tre. Jeg er klar, jeg er klar. Steinar, si hva du har. Tabasco, juice og melk. Ok. Farken, har det blitt blandet sammen til et produkt? Vær så god. Nei. Tore. Kom igjen, Bjørn. Tore. College. Kjør. Tabasco, melk og ketchup. Ok, Steinar har alt rett. Ja, da! Hei! Har du blitt kjent oss, hva er feil? Jus og melk. Ja, men det er vel ikke jus og melk? Det er jus, melk og tabasco! Ja, men jeg sa to av disse produktene har blitt blandet før og solgt som en drikk. Det er faen meg. Ansiktet ditt er like vinrødt som college-kinseren din. Du har ikke noen grunn til å angripe gammelen for dette her, for dette her er helt ryddig konkurranse. Han ga et tips, og det tipset gikk til deg, og det gikk til meg, og jeg tolka det riktig. Ok, så tipset er, bruk øynene til å se at det er en blanding av melk, jus og tabasco. Det er ikke noen poeng. Nei, jeg mente bare at... Jeg mener å bli sint. Men når fargen i ansiktet ditt ordet nå, så kunne det ha stått University of Utah i pannet. Fargen i ansiktet ditt da, kunne stått University of Drittstad. Tore, nå roer vi det helt. Det som skal skje nå, kjære lykter, er jo at Tore skal skytes av... Ja, men først, vi sparer det siste. Vi sparer det, ja. Er det sånn der? Ja, vi sparer det. For vi skal høre en Jokke-klassiker fra en av de platene, mest velproduserte platene til Jokke, nemlig Frelst. Dette her er Herr Smitt. Akkurat nå. Hører du på P3? Ja, jeg satt og sang meg bort der til Herr Smitt. Jeg vet, en gammel Jokke-fan som jeg er. Han, ja. Ja, hei, Herr Smitt. Hei.
Vi nærmer oss slutten av dagens episode. Ja, vi gjør det. Og det er også siste episode denne uken her. Ja, det er nok det, altså. Altså, tilfeldigene skal ha det til at vi jobber med forfallene på fredager. Ja. Og det er en... Altså, ikke kom til meg og si at... Vi kunne hatt sending på fredager, da, bare... For det kunne vi sikkert hatt, men da hadde du, Bjørte, måttet stryke med deg, for det er ganske tøft. Ganske tøft. Den har fysisk påkjenning å gjennomføre de sendingene her. Spesielt for deg i dag, Tore. Du skal skytes, du skal skytes. Tralalala, skytes. Hvem kan jeg få lov til, siden jeg har bursdag, Bjørte? Du har bursdag i dag, du får skyte. Maksimum 3 kuler. Ja, for ja, det er flere også, ja. Nei, det er ikke. Nei, sorry. Det er blandet. Jeg blander med noe helt annet program jeg jobber med. Family mode! Er du klar, Totte? Nei. Oh, jeg vet du hva? Det smerter meg litt å gjøre det. Ikke tenk på det. Ikke tenk på det. Ikke meg noe, det. Ja, ditt baller, Frans! Faen! Just... Ikke skyt skytteren, som det heter. Hjertet mitt stopper. Nei, da, Tore. Da stopper det. Tore, gjør det. Oh. Bra. Takk for at du hørte på radioresepsjonen. Vi har også en podcast-tjeneste til de av dere som ikke visste det. Hvis du går inn i for eksempel iTunes, søker på radioresepsjonen, så kan du laste ned pratinga vår helt gratis ned til din mobiltelefon, eller til PC-en din, eller Mac. Ja. Altså Apples Linux-terminal. Kan man laste det rett ned til tabletten deres? Hvordan? Det har jeg ikke prøvd. Det har jeg ikke prøvd, nei. Jeg er ikke en tabletmann selv, så jeg vet ikke. Nei, du kommer til å bli det. Alle blir tabletmann til slutt. Ja. Jeg kan bare si at hvis du ikke har fått med deg alle episodene i denne uken her, så har Norsk Rikskringkasting for å melke oss så godt de kan, så har de valgt å sende deler av disse programmene i reprise på lørdag. Gjør de det? Ja, det tror jeg. Ja, det er altså en utmelking av radioresepsjonen. Tørrmelking, eller altså, ikke tørrmelk, for du kan jo melke, altså tørrmelk er jo opprinnelig melk først. Er det det? Ja, er det det? Er det tørrmelk? Altså, programmet altså, hadde blitt så mye dårligere hvis vi hadde kunnet alt, skjønner du? Ja. Melker de en ku, og så tørker de det til pulver, og så må du helle opp med vann igjen. Jeg tror de tørker kua, og så maler den opp. Du er... Når er det melkeveien? Ses på månen. Nei! Ikke gjør det! Ikke skyte, ikke det! Vær så snill! Du har fått gave av meg i dag! Så skal du skyte meg! Når er det går av stabelen på månen igjen, Bjørte? Melkeveiens internasjonale humorkonkurranse. Det er 23. desember. Ok, så er det rett for julaften. Lille julaften. Begynner det sånn, hva er greia? Hvorfor er det melkeveien egentlig? Ja. Alle har jo det materialet. Ok. Takk for at du hørte på. Etter oss kommer Sexy, direkte fra Bergen med Toto Terje. Byen vi hadde valgt på Rån Trondheim. Det er riktig. Ja. Ha det bra. Du hører nå en podcast fra NRK P3. Hent flere podcaster fra NRK på nettsiden nrk.no/podcast. NRK P3.